Åh, steik om jeg gleder at jeg vil kjøre frem til Gran Canaria. Ja, det blir kjekt det, vet du. Men skal sol også, etter gode mat og... Ja, kjekt det, altså. Ja. Men det var et tungvint billett du har fått der nå. I Kina, det nå. Nei, vi reiser vær og fargefritt nå, vet du. Ja, men... Tina så til Gran Canaria. Ja, og så får vi tur her. Vi er tur, ja, men... God jul og velkommen til Gløs over Volda. Og da skal vi til lokalradioen. Her er Life Live. Yes, det var da... Nei, det skal ikke jeg si. For som jeg har reklamert for, så er det quiz på gang. Der dere kan vinne fine hekladuker og ja, to par brodde og det som er levert av saniteten. Og da er jeg så heldig at jeg har fått en... Ja, her er en kar, her er det en tausenunke på trådet. Hallo, hva du ringer fra du? Jeg ringer Hondala, ja. Ja, er det du, Hilde? Jeg kjenner på stemmen, vet du. Kjenner godt folk inn i Hondala, jeg. Jeg var snarere gjennom kviffen når han åpnet. Ja, det var veldig fort. Ja, hvordan er det til der inne da? Det sender bra til kyrene, ja. Ja, jeg kjenner det på melka det når det er Hilde som jeg drager ut av jura. Ja, jeg gleder meg til å drikke ned, ja. Ja, det skal være sikkert. Ja, men du, da må du helse både mange og bunge og bunge bunge og det som er. Ja, ja, så må du ha god jul. Ja, det er fint det du. Ha det. Ha det, ja. Ja, dette var da Hilde ut av Hondale som ringde. Og hun er så... Nei, det... Hun svarte ikke på spørsmålet. Nei, hun glemte pika deg å ta imot svaret, ja. Ja, nei, da blir det doble brodde og hekler duka på neste mann som ringer inn og svarer på spørsmålet. Og da, ja, da gjør ikke noe annet enn å velge sung selv, da. Hun skulle egentlig fått velge sung med Hilde, men... Da tar jeg en personlig favoritt, og dette her er da en Kai Robert med Kondo, Kondo, Kondo. Vi har møtt en Volda dame som vet å si fra når noe er feil. Møyfrid Møllnes er pensjonert og ikke minst engasjert. Hun er en av mange Volda damer som tør å si ifra når hun mener noe er i vruskende gale. Her er du telefonen, den går en sted, det er rett ned på kommunen! Skal vi se om vi kan løse noen problemer da? Herregud! Jeg er noen pensjonist, jeg ser hele tiden at det er over, så jeg tenkte jeg skulle gi bak en sånn kransekake. Så kommer Alfred og skal hjelpe meg. Det er en hårfin balanse å klare å holde styr på både julebaksten og de engasjerende sakene. Oppskriften til mammaen. Det er svake må lide. Vet ikke hva skaterampe heller. Herregud! Ja, telefonsvarer. Bare kom inn, Alfred! Alfred! Er det der? Ja, men tjekk, det var ikke å se deg! Nå skal vi bake kransekake! Ja, du kan jeg glemme! Ja, er du lest dette her? Eldfrid Fittje er også engasjert Volda-dame. Hun er ikke pensjonist, men det står ikke på fritida med denne åttebarnsmora. Skal jeg ringe deg på kommunen og si fra hva det synes? Ja! Herregud! Sånn er det!
Ja. Ja, men hvordan er det ellers da? Skal vi ta begynne på denne kakingen? Nå må du smake på kjeksa mine. På kjeksa dine? Ja. Herregud, så var det helt godt du lager disse da. Nei, Morten og deg i den filen da. Dette har jo så flotte greier. Hvordan fått du dette med at de ligger ihop da? Hun kjører spørre så mye, det er hemmelig oppskrift. Ja, jeg skjønner. Ja. Ok. Ja. Nei, men greit. Hvor er mine krans og kaker da? Ja, da fjerde. Er det hemmelig oppskrift det også, så nå må dere slå til kamera. Om du skulle være opprømt over noe i bygda di, gjør som Volda damene og si klart ifrå om hva du mener om saka. Herregud! Og det var alt for i dag. Vi gløsast igjen i morgen. Soft brown eyes that's